Hei, og velkommen til en ny sending her fra Hove gård i Homborsund. Det å leve i hellighet og renhet, det vil straks Stig dele med dere. Jeg skal begynne å lese fra Amos 5, og så skal jeg lese vers 6. Søk Herren, så skal dere leve. Hvis ikke, skal han bryte ut som en ild i Josefs hus og fortære det. Og i Betel er det ingen til å slukke den. Dere forvender retten til malurt og kaster rettferdigheten til jorden, sier han. Hvis de forvender retten til malurt, altså det som er rett for Gud, er at det som er søtt og godt over til malurt, som er bittert, altså Gud ikke har behag i det. At vi kaster rettferdigheten til jorden, at ikke vi lever etter hans sitt ord. Det står i Jesajas kapittel 5 og vers 20. Ved den som kaller ondt for godt og godt for ondt. Den som setter mørke i stedet for lys og lys i stedet for mørke. Den som gjør bitter til søtt og søtt til bittert. Ved dem som er vise i egne øyne og ser på seg selv som klok. Jeg skal dele med dere i dag et av de viktigste temaene som Bibelen prater om. Jeg tror det er det viktigste temaet i Bibelen. Det begynner fra første Mosebok, og det går helt til siste siden i Bibelen. Og ordet er hellighet. Det er fra perm til perm. Hellighet. Bibelen sier i Hebreerbrevet kapittel 12, det ene verset i vers 15, vers 14. Jag etter fred med alle mennesker og etter hellighet. Uten skal ingen se Herren. Jeg tror det må være det viktigste av alt. Jag etter fred med alle mennesker og etter hellighet. Uten skal ingen se Herren. Hva er denne helligheten? Hva er dette livet som Gud ønsker vi skal vandre i? Mange gjør hellighet til en umulighet. Hellighet er ikke noe mulighet. Hellighet er Guds vilje inn i våre liv. Hvis Gud virkelig ønsker å plassere noe inn i livet vårt, så er det hellighet. Uten skal ingen se Herren. Så hellighet er noe som Gud gjorde mulig for oss gjennom sin egen sønn, Jesus Kristus. Hellighet er ikke at Jesus døde på et kors og jeg lever som jeg selv ønsker. Jeg går den veien jeg vil. Jeg gjør det jeg føler for. Jeg skal søke mitt eget beste. Jeg skal være klok i mine egne øyne og gjøre det som er best for min egen del. Og på den måten vinne fram til Gud. Det er ikke hellighet. Hellighet er å kutte av sitt eget og velte sin liv og sin vei over på Jesus Kristus og leve det livet han har kalt oss til. Så hellighet er det første tanken vi må få, er ingen umulighet. Hellighet er mulig for hver den som tror. Du skjønner, helligheten kommer, og det er et resultat av et møte med den levende Gud, Jesus Kristus. Mange tror at vi kan være kristne uten å være hellige, men det er en løgn. Du kan ikke kalle deg kristen eller en Jesu etterfølger uten den karakteren av hellighet i ditt liv. Det er en løgn. Da tror du på løgnen da. Da tror du på det som Bibelen snakker om. Jeg skal lese noen vers som står i 2. Tessalonikerbrev. Og det står i kapittel 2. Og så står det i vers 11. Og av denne grunn skal Gud sende dem villfarelsens makt, så de skal tro løgnen. For at alle de som ikke trodde sannheten, men hadde glede i urettferdigheten, skal
bli dømt. Altså hvis ikke vi lever i helligheten, eller i sannheten, og har kjærlighet til den, så vil Gud sende villfarelsesmakt til oss, står der. Og vi vil tro løgnen. Altså at, nei, det er ikke så nøye hvordan jeg lever. Jesus dør jo på korset for meg. Han ble jo naglet, han bar jo verdens synd. Han dør jo til og med mens jeg var en synder. Han dør til og med for verden, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne. Jo, men for at hver den som tror på ham, ikke skulle gå fortapt, ja. Så hvis vi tror på ham og fått Jesus Kristus, hans natur i oss, så vil dette endre karakteren i vårt liv til å bli, gå fra Adam til en ny livgivende ånd, eller til et nytt liv, en ny skapning i Kristus Jesus. La oss se litt på hva Bibelen sier for noe. Helt tilbake i 1. Mosebok 19, så skal jeg lese fra vers 5. Derfor, om dere nå virkelig vil lyde min røst og holde min pakt, da skal dere være min eiendom framfor alle folk. For hele jorden er min, sier Gud. For hele jorden er min. Du ser, her er det ikke det opp til oss hva vi mener. Her er det opp til Gud er den som eier jorda. Gud er den som har skapt alt. Og vi må tilpasse oss Gud. Det er ikke Gud som tilpasser seg oss. Vi skal tilpasse oss Gud. Dere skal være et kongerike av prester for meg, sier han. Og et hellig folk. Dere skal være et kongerige av prester og for meg et hellig folk. Dette er ordene du skal tale til Israels barn. Det er ganske forunderlig her at dette er instruksen Gud får fra, dette er instruksen Moses får fra Gud. Gå ned og forkynn dette for Israels barn. Så kom Moses og kalte til seg folkets eldste og la fram for dem alle disse ordene som Herren bød ham. Altså, hvis vi skal leve for Gud, og ikke komme inn i dette her med villfarelsens makt, sånn at vi tror på løgnen, så må vi forstå hva Gud vil. Sånn at vi kan tro på sannheten, og ha glede i det som er rett for Gud, i rettferdigheten. I 5. Mosebok sier han i kapittel 28, vers 9, så sier han, Herren skal grunnfeste deg som et hellig folk for seg selv. Han vil grunnfeste deg som et hellig folk for seg, slik han har sverget for deg, hvis du holder Herren din Guds bud og vandrer på hans sine veier. Og så hvordan kan vi klare det å være hellige for Gud? Jo, vi må høre på Guds bud. Og vi må vandre på hans veier. Dette er den helligheten han snakker om. Hvordan kan vi plukke dette ifra hverandre? Og si at det er ikke så nøye med hellighet. Vi klarer jo ikke å vandre i hellighet. Vi klarer jo ikke å være hellige, vi er jo bare mennesker.
Nei, du skjønner det at Gud sendte sin sønn ned på denne jorda for å vise oss veien vi skulle gå. Han er den nye mellommann for en ny pakt, og han ga oss sin ånd som panten inntil forløsningen vår. Altså, han la sin ånd ned i vårt hjerte, sånn at vi kunne vandre etter ånden. Og det fortsetter han med å si her i 2. Tessalonikerbrev. Men vi skylder alltid å takke Gud for dere søsken. Dere som er elsket av Herren. Fordi Gud fra begynnelsen utvalgte dere til frelse ved åndens helliggjørelse og ved tro på sannheten. Altså, dette er frelsen til en som er født på ny. Til en kristen, til en etterfølger av han. Til Guds menighet. Dette er frelsen for menigheten. Der finnes ikke noe annen frelse for menigheten enn åndens helliggjørelse ved tro på sannheten. Der finnes ikke. Til den kalte han dere ved vårt evangelium, sier Paulus. Til den frelsen. Til den frelsen kan vi knytte hans evangelium til. Du kan ikke knytte frelsen, eller evangeliet til en annen type frelse enn åndens helliggjørelse og tro til sannheten. Til den kalte han dere ved vårt evangelium for å kunne vinne fram til vår Herre Jesu Kristi herlighet. Altså, herligheten fra Gud. Herligheten ifra hans sønn. Det vil skinne i oss, det vil være en del av oss, dem som er i Kristus Jesus. Du ser, det er noe som mangler. Hans nærvær. Uten hans nærvær og hans liv har vi ikke mulighet til å leve et kristent liv. Du skjønner, hans nærvær og hans liv er et resultat av hans nåde, rettferdighet og hellighet. Som kommer av noen som frykter Gud, eller som har gitt sitt liv til han, og frykter han mer enn mennesker, og frykter han mer enn noen ting annet. Du ser, intet kjød kan se Gud. Intet kjød kan se Gud, så hvorfor må vi bli helliggjort? Hvorfor må vi ha en annen karakter? Sånn at vi kan se Gud enda. Sånn at vi kan stå framfor vår far i himmelen. Og den eneste veien inn hertil er gjennom hans sønn, Jesus Kristus. Hellighet. Jesus har vist oss hva hellighet er. Jeg har snakket om det mange ganger, men hans mat var å gjøre hans fars vilje. Han holdt bud. Han holdt budene. Han talte det Faderen lærte han. Han talte det Faderen viste han. Vi er nødt til å ha tag i dette. Åndens helliggjørelse og tro på sannheten. Nåden, ser du, er ikke motsetninger til hellighet og renhet. Men hellighet og renhet er resultatet av nåden. Dette var den nåden oppdrar oss i. Den frelsende nåden oppdrar oss i. Og avstår fra. Av Guds styrkelse og verdslige lyster. Å leve edruelig, rettferdig og gudfryktig i den nåværende tidsalder. Mens vi venter på hans sitt komme. Dette er det sanne kristenlivet. Dette er hva hvert menneske må jage etter. Og jeg leste fra Hebreerbrevet i stad. Vers 14 der, kapittel 12. Jag etter fred med alle mennesker og etter hellighet. Uten skal ingen se Herren. Han sier jo her at ikke vær passiv og slapp av, for jeg har jo sendt min sønn for deg. Jeg har jo gitt deg min sønn, så nå kan du slappe av. Bare vær passiv og gå på noen møter innimellom. For du er jo på vei til himmelen, du har jo rekt opp en hånd, og du har sagt amen etter mine bønner. Og alt er bare på stell. Det er ikke det han sier her. Han sier jag etter det. Jag etter hellighet. Jag etter fred med alle mennesker. Det er ikke et valg du har som kristen. Jag etter det. Løp etter dette. Strekk deg etter dette. Lev etter dette. Dette er hva vi er kalt som kristne.
Jesus sier i Matteus 21, så sier han i vers 42. Jesus sier til dem, har dere aldri lest i skriften? Steinen som bygningsmannen har forkastet, er blitt hovedhjørnestein. Dette var hans verk, og dette var underfullt i hvems øyne? I hans øyne. Han har gjort denne steinen. Han snakker om Kristus Jesus. Som bygningsmannen forkastet. Han snakker om fariseer og de skriftlærde. De forkastet denne bygningsteinen. De forkastet Kristus når han kom. De forkastet han for å holde seg til loven. Men når han kom, så oppfylte Jesus loven. Men de forstod ikke at Jesus var oppfyllelsen av hans bud, av Guds bud og hans lov. De skjønte ikke at bygningsmannen, eller hovedhjørnesteinen, var oppfyllelsen. Og dette var Herrens verk. Det var Guds verk. Og det var underfullt i våre øyne. Derfor sier jeg til dere, Guds rike, sier han, skal bli tatt fra dere og gitt til et folk som bærer rikets frukt. Og du ser, han tok dette livet bort ifra Israel. Og så ga han det til hedningene, til et folk som var villig til å bære rikets frukt. Og hva er rikets frukt? Hellighet. Atskillelse ifra det verdslige, det ugudelige, det som Herren ikke har behag i, og følger han sine ord, holder han sine bud, lever i hans vilje. Og han fortsetter med å si, og den som faller på steinen skal bli knust. Du ser det er en smertelig vei her, å falle på denne steinen, for du kommer til å bli knust når du faller på denne steinen. Og hva blir du knust ifra? Du blir knust ifra din egen vilje. Du blir knust ifra å gå din egen vei. Men du får et liv i å gå inn i hans hellighet, hvor du vil få tag i hans herlighet, hvor han ikler deg med det himmelske, guddommelige natur, og hans sine løfter blir virksomme i våre liv. Han gir oss en seierspris gjennom hans sønn, hvis vi bare er villige til å falle på denne steinen og bli knust, og vende oss bort ifra det som Gud ikke har behag i, og gå inn i det han vil, og holde dette ordet som er liv for hver den som finner det. Det er liv for hver den som finner det. Han sier i Apostlenes gjerninger kapittel 4 at han som er steinen, som ble forkastet av bygningsmennene, men som er blitt hovedhjørnestein. Og det er heller ikke frelse i noen annen. Så ser du, finner ikke frelse i noen annen. For det er ikke noe annet navn under himmelen, gitt iblant mennesker som vi kan bli frelst med. Den eneste frelsen for et menneskes liv er denne steinen, hovedhjørnesteinen. Der finnes ikke noe annet. La oss slå opp i 1. Peters brev. Og han sier her i kapittel 1, og så sier han i vers 14. Som lydige barn skal dere ikke innrette dere etter deres tidligere lyster, som dere før i deres uvitenhet levde i, men slik han som kalte dere hellig, skal også dere være hellig i all deres ferd. For det står skrevet, dere skal være hellig, for jeg er hellig. La oss hoppe til vers 24. Eller la oss ta fra 22. Ettersom dere er lydighet mot sannheten, ved ånden. Ettersom dere er lydighet mot sannheten, ved ånden. Dette er deres frelse, sier Paulus i Tessalonikerbrevet. Dette er deres frelse. Åndens helliggjørelse og tro til sannheten. Vi kan ikke gå ut forbi Guds ord og tro at vi skal bli velsignet av Gud.
Vi kan ikke leve i samboerskap og tro at vi skal være velsignet av Gud. Vi kan ikke skille oss og gifte oss igjen og tro at vi skal være velsignet av Gud. For det er en evig dom. Vi kan ikke leve i hor og tro at vi skal bli velsignet av Gud. Vi kan ikke leve i misunnelse og tro at Gud skal velsigne oss. Vi kan ikke la være å tilgi og tro at Gud skal velsigne oss. For Guds ord sier det motsatte. Vend dere bort ifra deres kjødelige lyster. Vandre i ånden så vi kan drepe kjødet. Så vi kan være til behag for Gud. Ettersom dere er lydige mot sannheten ved ånden, har renset deres sjel til oppriktig søskenkjærlighet, så elsker hverandre inderlig av rent hjerte. Jag etter fred med alle mennesker og etter hellighet, for uten skal ingen se Gud. Dere er gjenfødt, ikke av forgjengelig sæd, men uforgjengelig, ved Guds ord, som lever og blir til evig tid. Det er urokkelig, dette ordet. Det er oppfylt i Kristus. Loven og budene fra den gamle pakt er oppfylt i Kristus. Så hvis det er oppfylt i Kristus, så må vi jo forstå at vi må leve etter dette. Han sier her, for alt kjøtt er som gress. All menneskeherlighet som blomsten på gresset. Gresset visner og blomsten faller av. Men Herrens ord varer til evig tid. Og dette er det ord som ble forkynt for dere ved evangeliet. Så hvis ikke vi hører dette ordet som Peter snakker om, så forkynner ikke vi heller det riktige evangeliet som Peter har forkynt. For disse ordene skal komme ut av vår munn, og vi skal forkynne hans sitt ord. Legg derfor av all ondskap. Legg derfor av all svik, hykleri og misunnelse og baktalelse. Vi må forstå Guds vei til et evig liv. At hellighet, helliggjørelse, uten skal ingen se ham. Se her. Som nyfødte barn, sier han, skal dere lengte etter ordets uforfalska melk, for at dere kan vokse ved den. Så sant dere har smakt at Herren er god. Nå kommer vi ned på dette her. At når dere kommer til han som er den levende stein, som ble forkastet av mennesker, men utvalgt av Gud og dyrebar, da blir også dere som er levende steiner bygd opp til et åndelig hus, et hellig presteskap, til å bære fram åndelig offer, som er til behag for Gud, ved Jesus Kristus. Og det er dette ved Jesus Kristus. Altså, hvis vi er hans disipler, kristne, etterfølgere, så skal disse fruktene være en del av oss. For han kutta av Israel. Og så satt han inn hedningfolket, slik at vi kunne leve for Gud. Han ble vred på disse fariserene og de skriftlærde, som ikke ville ta imot sønnen, som var oppfyllelsen av loven og budene, så de kunne leve i hans rettferdighet. Hvis vi holder hans sitt ord, så kan vi leve for Gud. Da takker vi for oss her fra Hovegård. Om du vil se mer, så vil du også finne oss på Facebook og YouTube. Vi er også tilbake neste uke. Takk for at du ser på.